Velkommen til Seniortrim. Jeg heter Linn. Jeg har seniortrim på 3. Leangen, som dessverre stengt akkurat nå. Så jeg håper dere kan bli med på litt hjemmetrening. Om dere ikke har sko, så vil jeg anbefale dere å bruke å gå i barfotene, så det ikke blir for glatt og dere kan skli. Første 5 sangene er oppvarming, pluss litt styrke og balanse. Etter det så skal vi få opp farta litt. Det blir rock'n'roll. Litt salsa, litt av alt. Vi skal danse og kose oss. Så første delen er altså for å myke oss opp litt, få med litt rumpe og lår, bevegelighetstrening, og så skjer det. Håper dere er med. Yes, da vi klar. My heart dances with you. Dance, dance a little more. But tell me what I've done wrong. Why should he hold you tight while they're playing our song? Smooth, sway now. You know how
sway me smooth, sway me now. Ah. Vi skal utfall, steg frem, høyre, venstre, foran og siden. Aha, honey. Ok? Du går så langt du selv vil. All right. Thank you.
och lite jogging, så nu ska vi börja få farta lite. Well, we bought the she's not there. We bought the When I was just a little
down. What will be when I grew up. Now I have children of my own. They ask their mother, what will I be? Will I be handsome? Will I be rich? I tell them tenderly, que sera, sera. Whatever will be. The future's not ours to see. Que sera. Skjer det? Yes! Woo. Så, husker dere hva som kommer? Salsa! Thank you.
litt salsa. Thank you.
kommet og trenet med meg I dag. Denne kan dere jo spille flere ganger hvis det var noe så vanskelig å henge med på. Så etter hvert så vil dere jo lære det. Yes, håper dere har koset dere med litt god gammel musikk og fått danset litt salsa, litt rytma. Så må dere ha en fortsatt fin dag, så håper jeg vi ses på 3T om ikke så alt for lenge. Yes.